Welcome back, people. Ja, velkommen tilbake til en ny video. I dag så skal vi fortsette på E36-en, den guddommelige bilen som jeg har kjøpt. I dag er litt spesielt. I dag skjer det litt større ting. Vi skal ha coilovers, hente spoileren, stabstag. Spoileren får ikke på i dag, for den må jeg få lakkert. Så hvis noen her vet om noen som kan lakkere billig for meg i fargekoden til bilen, gi meg en lyd. Det må være bra, vel å merke, men vi skal i hvert fall hente coilovers og litt sånn. Jeg har fått sånne spesialtilpasset coilovers hos Lav. De har en sånn konsept gjennom coilovers, sånn at du kan få navnet litt på fjæren, så det synes jeg er dritfett. Jeg har også en rabattkode på coilovers, så jeg gleder meg til å få hente de nå etterpå. Men før vi starter, så har jeg noe litt kult, så jeg skal ta og unboxe. Jeg har hentet dette her i Bergen sentrum i sted. Disse. De rakkerne her skal bytte ut den mikrofonen jeg har på toppen her. Ikke bytte den ut, men gjøre det bedre i visse tilfeller. Jeg skal vise dere. Nå skal jeg ta et bilde. Ja, så dere ser bildet på skjermen her nå. Så ser dere at jeg har mikrofonen på toppen, ikke sant? Og det er ganske stort å holde på med. Jeg må snu den frem og tilbake når jeg holder på i garasjen og den type ting, for å få best mulig lyd mot meg selv. Så derfor har jeg kjøpt denne her. Vi bare begynner å kutte den opp. Jeg bare vel å merke si, videoen er ikke sponset til Elkjøp. Jeg bare jobber der. Hallo, hallo, hallo. Det er så kult. Du må ikke klippe den på toppen her. Du får med en sånn magnet her. Den er helt sykt kraftig. Så tar den på andre siden av genseren. Så du vet. Hei. Dere hører meg fortsatt like bra enn meg. Jeg går inn på kjøkkenet nå. Ta og chiller litt. Hei, jeg er fortsatt her borte. Jeg vet ikke om dere ser meg. Hallo, hallo. Men ja, nei, sånn går nå dagene da, vet du. Ja, velkommen tilbake. I dag er jeg ikke på jobb, jeg er faktisk fri for en gangs skyld, så det er jo både deilig og ikke sånn veldig nice med tanke på at penger trenger jeg. Så kan jeg også røpe en liten ting. I mars så kommer det til å komme ut en del bra content, for å si det sånn. For da skal meg og noen kompiser, vi skal til Florida, skal til Miami, så skal vi oppover videre til Orlando i Florida, skulle du si. Og jeg har litt chommis jeg har snakket med fra der da, skulle du si, og de skal vi da møte. Så Florida tror jeg blir jækla bra. Jeg vet ikke hva folk kommer til å synes om det, men det blir nok en del engelsk content, at jeg går over til å snakke litt engelsk, grunnet til at de videoene jeg legger ut der borte kommer til å bli sett av en del av de amerikanerne, skulle jeg si. Og da er det greit at de kan forstå meg når jeg skal lage litt gøy content med de amerikanerne som er der nede da. Så jeg tenker at det er like greit å kunne da ta litt content på engelsk. Så dere får bare overleve med det, og glede dere, for jeg tror det blir sinnssykt mye gøy og fett som skjer der nede. Da forlater vi området her hos Lav. Jækla hyggelig kar, han er Stian, som holder på her hos Lav. Så det var jo kjekt å få preikt med han igjen. Det har vært en stund siden nå. Nå har vi faktisk fått ordnet mye forskjellige greier. Så det kommer til å bli så bra. Nei, men stor takk til Lav for alle deler de har nå fått ordnet. Nå blir det coilover, spoiler, frontleppe, stabstag, fram og bak, slutt å si, så stiver han opp. Ja, det blir skambra. Så nå er vi ferdig hos Lav, så nå blir jeg plutselig sittende i kø i en hel evighet. Nei, jeg blir jo fort sittende der i 2 timer, sant? Så da blir jo det, ja, det å unngå køen, det utgår jo. Så ja. Takk til Lav. Nå skal jeg vise frem det coiloversettet og litt sånn, så vi kan montere etterpå, og så prates med. Welcome back. New day, new opportunities. You ready? Nå begynner vi på coiloversene. Vi tar en kjapp intro nå, for jeg har allerede snakket nok i videoen. Vi må bare komme oss til det vi skal gjøre. Her er bilene. E36-en ut, vaskes, tjo og hei, ferdig. Enemen ut, bråke, tjo hei, ut, stå ute, stakkars bil. E36 inn på midten, kjør, coilovers, boom, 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 ferdig. Så, let's go. Hello, it's me. I was wondering, oi. I was wondering if after all this years you lied to me. Nå skal jeg starte bilen min, og jeg skal ikke ta på meg setebelte engang. Skjedde der da. Nå er det ingen hengere ute. Deilig. Det er masse plass til å bare vaske bil. Hvordan starter vi dette egentlig? To go over everything. Den var tung. Koble på vannet. Brått litt mye lyder her. Sånn, da har vi strøm også. Router den bort hit. Cruiser rundt med litt oppfletning.
Ok, da snakker vi en fin vask på tunet her. Bilen ser nå ren og pen ut. Vi tar og sjekker ut litt fitment før vi monterer de nye demperne. Her ser vi at her trengs det ignorere litt rust på hjulbuen, det må jeg få fikset til våren. Her trengs det litt senk på denne siden, og her også trengs det litt senk på denne siden. Bak ser det ganske bra ut, men litt ned bak også, selvfølgelig. Bilen er meget pen. E36, I love it. Så la oss bare komme i gang. La oss starte NM-en. Det er alltid fint å komme inn i NM-en. Ok, er vi klar? Oh my god. Sånn, jeg lukker spjæl, jeg. Det som er så sykt ubehagelig med NM-en, det er at bil er så mye mer sensitiv. Kløtsjen og alt er så mye nyere og oppgradert og bedre. At ting er så sensitivt, så det er skummelt å kjøre på en måte. Han bare tar plutselig, men det går heldigvis fint nå da, tror jeg. Ja, det ordner seg dette. Jeg klarer meg. Det gjelder bare å være sinnssykt forsiktig, men det gikk heldigvis fint da. Jeg overlevde. Mission complete. Altså, se på han. Han er så flott. Det er så mange fine former på han. Veldig mange fine former på han. Det er litt dette på en måte. Jeg er cirka på midten nå egentlig. Jeg er sikkert inn forbi nå, ikke det? Jeg regner med det i kubberen. Ok, let's see. Det kunne sikkert vært litt mer til høyre, men altså det er godt nok. Nå tenker jeg vi tar ut coiloversene, skal jeg vise litt hva det går i, hva jeg har fått tak i. Er vi klare da? Unboxing. Da får jeg med en kalender. Det var faktisk litt pet. Her er sånn justeringsverktøy til coiloversene. Dette er sikkert de heter TUV-papirene, eller TUF-papirene. Så de lager vi der. Her. Demperne bak. Meget nice. Så åpner vi opp her også. Her er mesterverket. Fargen, alt. Det er helt fantastisk flott. Det står til og med Sotra-gutten på de. Noe som dere også kan velge å få på dere hvis dere er interessert i å kjøpe selv. Det koster litt ekstra for å velge farge og navn, men jeg vil i hvert fall anbefale dere å velge farge, for det er så mange forskjellige farger å velge mellom. Så dette er et ST-coilover-sett, det er det heter. Konseptet er rett og slett make it yours, som de kaller det. Du kan gjøre det til dine type dempere, som jeg sa det med navnet. Og dette med at du kan velge farge, som jeg synes det er dritfett da. Så dette her er de som heter hva er det heter da? Dette her er ST-XTA, tror jeg det. For det her er med camberplatene, så du kan justere camber, og hardhetsjusteringen da. Så jeg kan ta de jeg har her da, opp på skjermen her. Det er de som er der da. Så ja, før vi monterer, så kan jeg bare si, hvis dere bruker rabattkode SOTRAGUTTEN med store bokstaver, hvis dere trenger coilovers til deres bil selv hos lav.no, så får dere 10% av på coiloversene da. Så hvis dere kjøper noen coilovers til 14 000 da, så får dere 1400 kroner avspart sånn. Så bruk den rabattkoden, linken til Lav sin side nede i beskrivelsen, og til ST-coiloversene. Du får jo de selvfølgelig til andre biler enn BMW, men nå er det BMW jeg har, så da er det det vi kjører på med. Så jeg valgte selv denne her fargen, for jeg synes de var bare helt sinnssykt rå. Og her ser vi da demperne til fremme. Og som dere ser her, så er det camberplater her, så du kan justere camber, så de kan bli helt sånn stance-boy, skjønner dere hva jeg mener? Utrolig kule coilovers. Du har forskjellige prisklasser på disse ST-coiloversene, men bruk rabattkode SOTRAGUTTEN i hvert fall. Det er viktig at dere får med dere, og så kjører vi på. Mission complete. Jeg fant ut at på E36 så er det normalt å ha den stående på den der. Så der så jeg at det var jekket på før. For jeg hørte tydeligvis at på E36 så er det ikke normalt å ha støttebukkene på selve jekkfestene. Du bruker på en måte bare jekkfestene til å jekke det opp. Så nå står han fint i luften her, så vi er klar for arbeid, for å si det sånn.
Yes! Nå gikk han rett ut. Det er så mye diggere å være opplagt og ha mat i greiene. Jeg sverger alt. Boltene hører deg, og de går lettere ut. Jeg er helt sikker på det. Let's go! Lett å forstå seg på. De tar meg bare med skralen. Og så ut der. Let's go! Nei, så da ønsker vi Tony velkommen til garasjen. Ja, velkommen hit. Endelig skal jeg se på Alex skru. Ja, det blir gromt det. Kan du bare bekrefte på forhånd at du kom hit på fri vilje, at jeg ikke trengte hjelp? Ja. At jeg fikk det Jeg kjedet meg. Han kjedet seg, så derfor kom han hit. Så jeg skal ikke ha noen kommentarer i kommentarfeltet. Jeg hadde klart dette selv. Skal du ha deg etter det? Ja, etter. Har du bare hansker liggende? Jeg ser det. Se her. I helene, du har jo... Tjukke hansker. 2 par med tynne hansker. Ja, det er rått. Ok, da var Tony godt igjen. Så da er det bare meg. Og nå er den ene coiloveren helt ferdig på plass da. Med da en viss senk da, som jeg skal gjøre på andre siden. Jeg har gjort litt endringer til nå. Jeg har satt de opp på jack 2 fremme i stedet for, sånn at jeg kan begynne å ta 2 fremme, i stedet for å ta 1 frem og 1 bak. Det synes jeg var mye bedre. Så her er toppen. Camberplatene nå peker riktig vei fremover. Det gjorde ikke de tidligere. Og så her er coiloversene da. Så jeg synes de er så kule. Så står det Sotra-gutten på fjæren også. Det er dritfett. Så ja, nå er det egentlig bare å montere hjulet på her. Og så ta andre siden, og så er det senker ned og se hvordan fremme ble. Og så tar vi bak etterpå. Let's go! Bruker jeg forbanna momentnøkkel. Sett den i press på bremsepedal. Forbanna drit. Ok. Da har vi kommet til, jeg har tatt vekk disse 2 som er på bunnen. De har jeg tatt vekk nå på denne siden også. Så nå er det bare den hoved som går gjennom selve demperen. Da har vi den. Ja. Der. Holy shit! Oi, oi, oi! Han er jo lav, jo! Oi, i hellene! Oi, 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 så grom! Nå er vi tilbake. Dag 2. I dag så begynner jeg på bak. Jeg gadd ikke ta bak i går. Sånn ser fremme ut nå. Jeg har justert, for å si det sånn, jeg har justert camberen nå på fullt. Så nå er det... Nå tøkker det ganske greit den der. Standsboy Nation, for å si det sånn. Så nå er det sånn at jeg ikke subber på en måte. Så var jeg over på Biltema i dag tidlig, kjøpte meg en ny jack, så slipper jeg å bruke den crusty jacken lenger. Så nå er vi kommet tilbake, og da er det en bolt på baksiden her. Den må jeg ta ut, og da må jeg få jacket opp hele navet på en måte, sånn at jeg ikke er press på den. Jeg mener jeg så noe på det. Den her. Kom an. Det er blått på innsiden her, så det virker som at dette her er senkefjører. Og så er det noen som har lakkert det i svart for at det skal gå gjennom EU-godkjenning. Jeg vet ikke.
der, ja. Fuck meg. Kødder du med trynet mitt? So yeah. Bilen nå ferdig, coilåsen montert. Det var litt røff start, vi hadde ikke riktig verktøy til stedet og så videre, men riktig verktøy fikset jobben. Så nå står jeg og ser på den her. Det ser utrolig mye bedre ut, i hvert fall i fronten. Så gjør dere klar, for nå skal jeg vise dere hvordan coilåsene ble. STXTA. Husk rabattkoden hos Lav, så kan dere få en like flott som min. Men ja, let's go. Så ja, bra ble det. Tusen takk til Lav for å hooket meg opp med coiloversene. Så bare husk, hvis dere har lyst til å kjøpe ST sin coilovers selv, hvilken selv prisklasse dere enn vil ønske, bruk rabattkode SOTRYGGUTTEN med store bokstaver, så får dere 10% og sparer dere litt cash. Så ja, bil ble bra, så takker jeg dere alle for at dere så på. Husk å abonnere hvis dere ikke allerede har gjort det, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra.